Velkommen til en ny sending av Båtmagasinet TV. Nå Båtmagasinet 2 klart og i salg. Og vi skal først ta dere med til båtmessen i Göteborg, der Henrik Askvik tar oss med ombord i sin splitter nye Askeladden C91. Ja, den har jeg selv sett for første gang i dag, så jeg nesten like spent som deg. Så dette her jo vår nye store deikruser da, som egentlig tenkt som en oppstegsbåt for våre tidligere C83 cruiser-kunder. Den jo større, sant? Den litt over 9 meter lang og den 3 meter bred. Men de største forskjellene i denne båten finner du egentlig under dekk. For i denne båten så er det lukket forkabin. Det toalett med eget dusj av lukke. Og vi har ståhøyder under dekk. Og det ting som den gamle C83 mangler. Da, så du får vesentlig mye mer bokomfort i denne båten enn det var i C83 Cruiser. Hva ligger det på sånn prismessig? Den ligger på en grei spekk med en Suzuki 350, så ligger denne båten på ca. 3,2 millioner. Hvordan vurderer du båtmarkedet nå i Norge for en båt av den typen her? Altså det er jo, båtmarkedet i Norge fungerer jo fortsatt, selv om det er mer krevende tider enn det var under pandemien. Men egentlig alle segmenter av båter, både størrelsesegment og prissegment, fungerer tilfredsstillende til og med i denne perioden. Hvilke mål har du for den båten her i det norske markedet? Ja, nå er det jo første sesongen, og vår evne til å produsere vil jo ikke være så stor heller. Så jeg tror faktisk ikke vi får fram mer enn type 4-5 båter til Norge for denne første sesongen. Dere har jo også lykkes internasjonalt med båtene. Ja. Hvordan ser det ut der nå, sånn som du ser det, hvis du titter i krystallkulen for året som kommer? Ja, altså vi jo hovedsakelig en nordisk aktør da. Og Norden nok dessverre litt mer merket av økonomiske konjunkturen enn resten av Europa. Men det vi også merker at vi faktisk over den verste perioden, eller mest krevende perioden i Norden. Så nå er det tydelige tegn på at båtmarkedet så smått begynner å komme i gang igjen på en normal måte. Norske båter også populære i Sverige. Saga 385 en av de båtene som har lykkes godt i det svenske markedet, forteller Håkan Kalander. Ja, dette er Sagas største kupémodell, Saga 385. Og er veldig populær med en veldig fint boutrymme nede under deg spesielt. Forstås som alle Saga med rak aksel og skyddad propell og roder. Hva slags standing har egentlig Saga i det svenske markedet? Jeg får si at just disse modellene som familie- og feriebåter, så står de seg veldig sterkt. Og vi har representerat Saga i 10 år og veldig nøyde med båtene og samarbetet med varvet i Sälje. Hvor mange sånne Saga-båter selges i Sverige i løpet av et år? Det er en 7-8 båter oppåt 10-12 under pandemitiden, men 7-10 båter. Hva slags mål har dere for året? Nei, det er der omkring. Det er en ganske jevn efterfrågan og på marknaden, men nu her innan mässan kjenner vi at det börjar att bli förfrågningar om man vill se och man vill diskutera inbyte av sin nuvarande båt och så.
Hva slags kjøpere er det typisk til en sånn båt? Ja, det er ganske ofte de som har vært på sjøen under lång tid. Man kan ha seglat och vill sälja sin segelbåt för att få ett en bekvämare liv på sjön. Det är väldigt vanligt, men och även just att man byter sig upp inom Saga-familjen till en större och bekvämare båt. Oslofjorden er et hett tema om dagen med fokus på utslipp og død fjord. En av dem som kjemper en utrettelig kamp for å redde Oslofjorden er Knut Halland fra Son. Nå tror han må stenge Fredrikstadbrua dersom det blir et nytt slamdeponi på Hvaler. Hvem er det som egentlig har ødelagt indre Oslofjord? Det er mange faktorer. Sterk befolkningsvekst. Kloaksystemer, tilvirkning fra landbruket, men hovedårsaken ligger i deponiet ved Malmekalven, hvor fra 2006 til 2009 pumpet ned forurenset slam som de måtte ha vekk fra der de skulle bygge operatunnelen. Giftig forurenset slam som de fikk tillatelse til å pumpe ned i et rør, og prøvde å overbevise oss om at det skulle bli liggende der. Det har Bellona og det har Neptun og mange andre organisasjoner sagt at det skjedde ikke. Og jeg har symbolisert det deponiets størrelse med 4 ganger Hotel Plaza, altså Radisson SAS som det heter i dag, ved sentralstasjon. Det bygget er 117 meter høyt og 60 bredt og 40 smalt. Og da skulle man tro at når man legger et volym tilsvarende 4 sånne hoteller på 64 meters dybde ved Malmekalven, så skulle det synes. Og det gjør det ikke. Og en av årsakene er at ett av hotellvolumene kom aldri i deponiet, fordi det ble sørt bort underveis. Og det har Miljødirektoratet innrømmet ved en NGU-undersøkelse. Så det skal teoretisk ligge 330 000 kubikk, altså ca. 3 hotellplasser. Og det Miljødirektoratet av Oslo han den gangen glemte når de holdt på med det, og vi holdt på å krangle om det, det er at ca. 1 hotellplasse er jo sandmengden. Det skulle legge minst 40 cm sand over hele deponiet. Og det er en skrivebordsidé fra Miljødirektoratet som er helt håpløs. For du kan ikke putte sand opp på slam, for det trenger ned i slammet. Og så kan de heller ikke blande inn vann i et slam for å få det pumpbart, for det blir det slammet mudret opprinnelig blir et slam, og det har flyttet ut, det er strøm så det holder, og det er vind og vær og temperaturforskjeller, og hele Bunnefjorden, hele rundt Nesodden inn til Snarøya, inn til Vollen og ned til Drøbak, hele indre Oslofjord er slammet ned. Og hva er problemet? Problemet er at sikten blir dårlig, slipper ikke til sollys, og når det ikke blir sollys og sikten er dårlig, så dør ålegresset, og så dør tareskogen, og det er hele bunnvegetasjonen, den er helt totalt borte fra indre havn og ut i Drøbak, og delvis utover hit. Og når det ikke er noe liv på bånd, så får ikke fisken, og særlig torsken, noen steder å gyte. Det er ikke bare torsk, men det er all vegetasjon på bånd er et eget liv. Det er et økosystem som blir ødelagt når det blir slammet ned. Og nå skal de gjøre det samme på Hvaler. Ja, og for å avslutte, de har altså i dag gjort ekkoloddundersøkelse, og det er like dypt ved Malmekalldeponi i dag som før. Og det, egentlig så er nesten alt borte, fordi det er bare sanda som ligger igjen. Og da synes vi det er håpløst at Miljødirektoratet gir kystverket tillatelse til å gjøre akkurat samme tabben en gang til. Og i dag står vi i en enorm kamp i Hvalerskjærgården ved Borg Havn Fredrikstad, fordi alle er enige om at det må mudres. Alle er enige om at elva gror ned
med mudder fra hele Glommavassdraget. Så det må mudres, og båtene blir jo ikke mindre, blir større og større, så det må mudres. Og det må mudres på grunn av sikkerheten, på grunn av krigen i Ukraina og verdenssituasjonen. Så vi må ha en sikker havn som er dyp nok. Så ja, det skal mudres, men det må ikke grisemudres. Det må mudres med den beste teknologien vi har. Og det svikter de på. Men problemet ligger i at når du først har gravd opp, så mener vi at da må du ta det på land, slik de gjør i Hamburg og i Amsterdam og i Belgia. Der er det elvemudringer hele døgnet, hele året. Og vi må etablere en rensefabrikk på Øra, som både gir arbeidsplasser og gjør at vi kan slippe ut nesten 80% av vannet tilbake som renset vann i skjærgården. Men det de velger, for det er billig, det er å dumpe det ned på Svaleskjær, som er en liten flik av Valers, eller Fredrikstads område i Valer. Og den, der vil altså kommunestyret, bystyret i Fredrikstad, fortsatt tillate å overkjøre sin nabo på Valer, og overse hele befolkningens ønske at nå er det slutt på å mudre. Og mitt budskap er helt klinkende klart. Vi kan ikke redde Oslofjorden hvis vi ikke stopper å dumpe mer. Det er første bud. Og det som har ødelagt Oslofjorden, for å svare på spørsmålet ditt, det er i første rekke i indre Oslofjord, det er at det er lekkasjer fra det deponiet overalt, og det kommer til å bli lekkasjer på Hvaler og i Skjærgården, og det er en nasjonalpark. Så det er kort og godt det jeg kaller høl i huet. Og det er ikke heller bare... Det er også en del miljøgifter som ligger i det slammet i Borghavn, er det ikke det? Jo, altså det er jo en anerkjent industri med Borregaard som kanskje den ypperste. Og Borregaard hadde en kloralkalifabrikk fra 1948 til 1987 som slapp ut 130 tonn kvikksølv. Og Naturvernforbundet og andre har kartlagt, og det cirka halvparten ligger igjen, resten er flyttet utover i fjorden. Så det ligger altså cirka 60-65 tonn kvikksølv, og det er umulig å lokalisere, og det flytter på seg, og det ligger i slammet. Men det er ikke bare kvikksølv, det er en miljøgiftblanding som er veldig farlig. Men selv om det ikke hadde vært noe gifter, så er det like dumt å pumpe et slam ned på bånd, og tette igjen tareskogen og ålegresset, og dermed ødelegge alle muligheten for et rikt fiske og næringsliv. Og i disse dager så venter vi på at Miljødirektoratet skal gi en tillatelse til at de skal kunne fortsette galskapen. Og det kommer vi til å hindre. Det er så mange nå, og så mange organisasjoner som er på mine skuldre og våre skuldre i Neptun, som vil være med og aksjonere skikkelig hvis dette blir noe av. Forbannelsen er ganske høy, og kjennskapen til saken er ganske høy. Og vi kommer helt sikkert til å lage en Alta 2-aksjon hvis Kystverket, og jeg tar med Borghavn og Miljødirektoratet, hvis de trumfer gjennom at vi skal pumpe dritten ned i sjøen igjen. Det skal vi stoppe. Hvordan vil dere stoppe det? Ja, det har vi jo mange eksempler på. Jeg er jo en straffedømt gjerningsperson, dømt i norsk høyesterett for å ikke etterkomme politiets ordre. Og det har vi gjort en rekke ganger. Og jeg kommer til å lenke meg fast sammen med en hel annen entusiastisk gjeng og stoppe trafikken på Fredrikstadbrua, for eksempel. Sånn som jeg har gjort mange ganger før. Vi skal markere oss kraftig, og hele ansvaret ligger på én eneste person i Norge, og det er dessverre Jonas Gahr Støre. Han må ta en beslutning at ja, vi skal mudre, ja, vi skal ta det på land, ja, vi skal bruke noe av forsvarspengene. Det er nettopp bevilget 12 milliarder økninger til forsvaret, og da får vi bruke en halv milliard da, til å etablere den rensefabrikken på Øra. Og så kjører dritten og lukker den igjen på Borgedeponi. Så blir kvitt miljøgiftene en gang for alle, og ikke pumper ned i sjøen og tramper på Hvaler kommune og befolkningen i Fredrikstad. Hege og Jack på Onsøy har funnet kjærligheten i sin Nordhavn 47. Men det ble dramatikk da de forsøkte å seile til Shetland nå i vinter.
skipper Jack og fire venner var på vei til Shetland i et brutalt vær da et av mannskapene slo hodet så kraftig at hovedredningssentralen sendte helikopter. Det var Thomas Johansen som ble slengt 1,5 meter opp i lufta og forsvant i stor fart med hodet først inn i et skott. Han mistet bevisstheten og blødde kraftig fra såret. Et redningshelikopter fikk reddet ham i land og kjørt ham til sykehuset. Heldigvis gikk det da bra med Johansen, men Shetlandsturen måtte avlyses. Den nye forbrukerkjøpsloven fører også til endringer for båtfolket. Hvilke får du se i neste innslag? Jeg står her sammen med Thomas Iversen i Forbrukerrådet. Og fra nyttår, Thomas, så har vi fått en ny forbrukerkjøpslov, eller iallfall noen nye regler som berører båtfolket og rettighetene til båtfolket. Og hva innebærer det sånn i sum, i korthet? Nei, de nye reglene stiller høyere krav til næringslivet, kort og godt. Når du selger brukte båter, må du for eksempel opplyse mye tydeligere om de avvika og småfeiler som er på båtene. I tillegg må du være tydeligere på hva som er ansvaret ditt når kunden klager. Og i mange sammenhenger også, så må du nok regne med å jobbe litt hardere for å sikre at reparasjonene du gjør når du er ansvarlig for feil, faktisk tar og løser ting i første runde. Så dette styrker egentlig saken til den som kjøper båt? Formålet bak de nye reglene er et styrka forbrukervern. Selv om vi har et veldig godt forbrukervern i Norge allerede, så er også disse reglene en liten nivå opp i forbrukerbeskyttelsen. Men det gjelder da kjøp, eller altså transaksjoner mellom næringsdrivende og private, ikke når privat selger til privat, eller hvordan er det? Nei, de nye reglene gjelder såkalt forbrukerkjøp, det vil si kjøp mellom en næringsdrivende og en privatperson. Når to privatpersoner kjøper båt av hverandre, da gjelder fortsatt kjøpsloven, og avtalefriheten står veldig sterkt. Ja, så i Norge hvor over 80% av bruktbåtsalget skjer fra privatperson til privatperson, så får det egentlig ikke noen betydning? Nei, vanlige privathandler vil ikke berøres av disse regelendringene. Og i privathandler er det selvfølgelig veldig viktig at man bruker en kontrakt. Ja. Nei, men da takker vi for gode råd hit. Vi nordmenn tror vel ofte at det er vi som har lært verden å bygge båter. Men så er ikke tilfellet med Dorrien, for den kommer fra Gloucester ved Grand Banks, forteller Peter Sundmann i Vestkustens trebåtforening. Han har selv brukt 800 timer på å bygge Dorrien, som vi får se i dette innslaget. Vestkustens trebåtforening, den må du fortelle om hva er. Kan du fortelle om Vestkystens trebåtforening? Ja, det er en liten trevlig forening som vi har her på Vestkusten nå, og som försöker värna träbåtar och hålla dem vid liv. Och just i den här avdelningen så har vi roddbåtar, för vi har startat upp det här som sista augusti så ska vi köra något som vi kallar för Göteborgsrodden. Och då ska vi ro ifrån Klippan, det ligger här ute i hamnen, och så in och så igenom Rosenlundskanalen, och sen ska vi ta en liten matpaus där inne med pilsner och
korvar och skinkor och sånt där och så sjunger vi lite grann och så har vi lite musik och så. Så ror vi vidare genom kanalen och ut i älven igen och tillbaka till Klippan som är ett kulturreservat och även där finns kulturbåtar. Hur många är det som står bak den här föreningen? Ja, hur många är det i föreningen? Det är flera hundra, bara 300 eller 400 någonting sånt där kan jag tänka mig. Jag har inte någon uppgift på det exakt. Mm. Men kulturintressen för gamla båtar och ja. Kulturtraditioner är stark i Sverige? Ja, det håller på att bli, vi jobbar på det. Det ska ju kunna bli bättre, allting kan ju bli bättre. Mm. Vad är det som driver dere till att hålla dessa traditioner i hem? Ja, vi tycker att det är synd att gamla träbåtar ska förfalla och att man ska köpa plastbåtar när man kan göra ordning de här och få liv i dem. Så att, varför inte? Dere kallar disse båtene för eke, är det inte så? Ja, det, ju, det finns ju olika sorter då naturligtvis. Då, va? Men Bohuseka är ju den här och den som är grå. Det, medan där borta har du en Dory och den är ju den är byggd efter en ritning efter en båt som byggd 1850 i USA då på ostkusten då nära Gloucester. Det är ju nära Grand Banks och då låg ju de här Dorysarna travade på däck på bankfiskeskolorna så de seglades ut i Grand Banks och sen så sjösattes de och så hade de långrevsfiske som vi kallar det. Och så drog de ombord båtar och gubbar och fisk och så segla snabbast möjligt in i hamn. Och den som var först in fick ju bästa pris då på fisken. Så den här dåren byggde jag förra året då och så var vi med om en rodd som heter Hasselurodden och det är på ostkusten i Sverige då. Och det var en väldigt trevlig upplevelse, det är ingen tävling utan man ror för att det var trevligt då. Och klädda i tidtypiska kläder och sådär. Så den idén, så de har haft det här i 25 år på Hasselurodden då. Så då tänkte jag, nu måste vi göra någonting för Göteborg och då så har vi börjat det här. Så det är första året i år då. Men är det där som har byggt den dörren? Ja. Mm. Fantastisk arbete då. Ja, tack du. Och sen, hur länge har du hållit på med den? Ja, det där var väl en 800 timmar kanske, något sånt där. Den där har jag lagt 250 timmar på den här, kanske 100-150. Så att det är bra att göra på vintern, du vet. Men navnet Eke, är det, kommer det av att det var eiketrä i båten, eller? Det kan det mycket väl vara. Mm. Mm. Vad slags trä är det i den då? Det är ek i rällingen och så är det fur i bordläggningen och så det är ek i spanten också då. Mm. Dory som jag pratade om förut, det var ju svenskar med över i USA och fiskade. Och då fick de lära sig fiskemetoden och att den är ju flatbottnad som du ser va. Och då så tog de den idén över till Sverige och här kallar man dem för dorisar. För de kunde kanske inte engelska så där bra. Utan, och då har man dem till kustnära fiske, du vet, till ryssjor och till alltså, ja, kustnära fiske och transportera får och allting sånt där. Det var inte medan Dorin som båt betraktat är en utsjöbåt så den är ju bara ute till havs kan man säga som en sjösätt. Så det är ju skillnad på det. Så du ser ett enormt språng på Dorin då. Och sen har den väldigt kraftiga rällingar för att när den ska borda moderfartyget då så knäcktes de väldigt lätt va. De byggde mellan 200 och 400 så här båtar om året i Gloucester. För att det var en konsumtionsvara. Så mellan 1850 och fram till 1920 så var det, byggdes det mellan 200 och 400 dorysar. Men kommer Dorien egentligen från Gloucester eller egentligen från ja, Grand Banks området? Ja, det är området kan du säga. Men Gloucester är alltså den största hamnen i USA, fiskehamnen alltså. Så att alla kategorier då. Så att den har ju varit en centralort för fisket på bankarna där. Och sen har det varit portugiser och engelsmän och allt möjligt där va? Och även svenskar då som jag sa. Så att det är så det är kopplat då. Men det kom inte upprinnligen från Norden eller från Sverige och så över till... Nej, tvärtom. Vi har tagit det därifrån. Vi har tagit det från USA. Det är därifrån det kommer. Och, det var så att båter var det som fraktade ut i fältet då? Ja, det är det.
Ursäkta. Du sa att båten blev fraktad ut till fältet och så blev det sjösatt där ute? Ja, om vi tittar på en skärm kan vi göra det. Här ser du en bankfiskeskommare, typ Blue Nose eller vad du vill, va? Och här ser du travar, alltså 8, 10, 12 sådana dorsar travade på däck för att sen sjösätta dem när de kom ut på bankarna. Och så fiskar de en mycket större yta runt om moderfartyget. Och sen ombord med båt och fisk och alltihopa. Och så seglar hem. Så det är grundidén. Och här har du en gammal dory som är pensionerad. Ja, det var en fantastisk historia. Den läste jag i stället. Ja, har du varit på andra sidan och tittat nej, också? Nej, det... Ska vi se här? Ja, vi kan gå runt. Och vricka gjorde man ju då inne i hamn bara för att det var så trångt, du vet va? Ja. Så, och de här båtarna, de byggdes alltså på en vecka, två man så byggde de. Då hade de ju färdiga, alltså mallar och allting var klart va? Så att det var bara att spika ihop. Och de spikade dem ju alltså, de nitade dem inte. Så den här nitade ju lite onödigt bra va? Så det var ju bara meningen att de skulle hålla en säsong max va? För att, och så blev de ju skrot egentligen hela tiden va? Så att det är därför de byggde så många då. Så här har du en annan dory och det här är också ett i Gloucester så har de ett fiskerimuseum och här är den här gamla Centennial och den tog 66 dygn seglade han, det var en gubbe som slog vad på krogen om att han kunde segla till Liverpool i England, alltså från USA. Och så tog han 66 stygn i den lilla båten. Ja, du. Ja, där är ritningen som köptes då där borta. Ja, en som har fått något flindre så han drar hem. Ja, och då var han tvungen att fånga den själv, du vet, för annars blir det för tungt i båten. Hon väger väl 120 kilo och sånt där. Ja, här är det spanter och tiljer och hofter och årer och tollepinner och allt som ska till och esinger och flott gjort. Väldigt fint arbete som du har nedlagt det här. Och den heter Doris? Den heter Doris bara för att folk ska fatta vad det är frågan om. Ja. Tack så mycket. Ja, sen har du här Ostindiefaran. Du kanske du känner till den som vi har, som heter Göteborg som nej. Seglar på Kina. Ja. Sen sjönk ju den på väg hem in i Göteborg. Okay. Och så har den ju byggt en replik där replikar ja. Och det här är en av två skeppsjiggar de har för nu har de ju seglat en gång till Kina. De ska väl en gång till snart. Och då är det, ligger de på ankar och så ror de och seglar in till hamn då. Har vi alltså sälpt den här från Sverige till Kina? Ja, den här har legat på däck på Ostindiefaran som är alltså ja, en från 1700-talet då. Ja, men varför hade det var så att en båt som idag fraktades varor med fram och tillbaka till hamnen i Kina? Då? Ja, de tog ju hem kinesisk porslin och allt sånt där. Du vet. Ja. Så Göteborg växte ju sig stor som stad, alltså hamnstad på grund av alla resor till Kina kan man säga då. Vinterstid kan det vara gott med något varmt på termosen, både ombord och på land. Men vilken termos ska man välja? Båtmagasinet har spurt fiskeguiden Duncan Jones, som ofta är ute i allt slags vær, om att testa någon utvalda termoser för oss. So here we're going to start a thermos test. Start with Sandy. So temperature going in 72 degrees going in. Half a liter. Oop, extra cup on that. That's always useful. 72. The classic thermos, which is what I use today.
Let me see. And the final one. And now we're going to put them on the ice, put them on the, in the snow, and leave them, and give them a proper test. Kind of like that, I think. That's a pretty fair test, isn't it? And we're going to leave them here for 1 hour while we fish. Cast really a long way for a wobbler. And these I fish in a way called walking the dog, which is very slow. And up. So the snow is measuring at 8 minus 8 minus 9. Starting off with the Thermos. A little bit disappointed with just one cup, but as it's always got good to have two, but anyway. Temperature. Wow, that's quite a large difference. That's surprising. We are registering at 53, 54 degrees. So it's lost nearly 20 degrees in just an hour, which is quite interesting. But still a perfect temperature to drink, so that's perfect. I like the design of Thermos, it's classic, and I like anything that doesn't have handles on it because it doesn't knock into other things on my bag, so the design-wise is really nice. Classic, no complaints there. Espit, which is not a brand I've heard of, but very impressed with the design and the look of the flask. So let's see how the test goes. And we'll try both cups here, one in the metal and one on the plastic. Actually, we're around the same temperature here. We're 54 degrees on this also. Very hot, very nice. Next we go for the English one, the Stanley, which I really like the look of this, and it's handy with these handles, but for me packing into a bag, that can be a problem. This will knock into things, but carrying separately from bag, it's the easiest one to carry. So different kind of flask, I would say, this one. Okay, we're a little bit warmer on Stanley. We're on 56 degrees here, so we've got about 2 degrees above the other two. So that makes that a little bit better on the test. And the final one is the Primus. It's also a nice slick design, but quite a lot bigger than the others for the same amount of... The other slick ones here for the same amount of thing. Here we have a... Okay. At least the possibility to pour it directly. 50 degrees, it's stabilizing on 50 degrees. So this one has lost the most temperature. But... still warm enough. My conclusion is, I go for this Primus in fourth place and give it four out of six. Still a good flask and very nice and very good picking. Thermos, I go into third place. Does a great job. Nice thing on the top. Nice design, classic. Second place, we go for the Stanley because of the fact that you can. It's got double uses. You can put it in a bag, but you can also carry it separately. Also held the temperature in the best of all four. And in first place, we go for the also, we give this, I would say, 5 out of 6 for this. And I would say 5 out of 6 for this, but just winning it. The design's very nice. The extra cup did it for me. Really a useful thing. And it retained the temperature as good as any of the others, so apart from the Stanley. So that's our conclusion.
Mange båtfolk koser seg med modellbygging vinterstid. Mats Nilsson i Modellbåtklubben i Göteborg forteller hvorfor. Ja, nå må du fortelle litt, Mats Nilsson. Hvorfor er det dere engasjerer dere i modellskipsbygging? Hva er det som er så fint med det? Det er vel noe som har hengt med siden man var ung og begynte å bygge modeller. Og som har hengt med, og litt på eldre dager nå, når man har fått litt mer tid, da er det skoj å bygge modeller igjen. Og så treffe likasinnede som også tycker det er skoj. Så at, det er en trevlig hobby, og man kan holde på med den i ulike åldrar, og man behøver ikke noen stor verkstad for å holde på. Man kan holde på ved kjøksbordet. Men nå er det en fantastisk masse flotte modeller her. Er det byggesett, eller er det sånn som lages helt fra grunnen av liksom individuelt og unike? Det er litt ulike. En del modeller har virkelige forbilder, som til eksempel Vaxholm her. Og den er ångdriven dessutom. Og den har han bygd helt fra grunden, med ritning. Men sen har vi mer modeller. Här är en modell som är en gammal byggmodell som man har modifierat lite. Och det är också sådana modeller, och där ser man grunden till den modellen. Så det är början på den modellen. Så att det är väldigt olika. Vi bygger allt ifrån som vi kallar scratchbyggen, där man har gjort allting själv, till färdiga modeller. Hvis det er noen nordmenn som har lyst til å melde seg inn i klubben, er det noe som man kan gjøre for å få litt inspirasjon og tips? No. Hvis det er noen nordbagger som gjerne vil være med? Ja, de er jättevälkomna. Vi bryr oss ikke om man er svensk eller nordmann, utan vi ser gjerne at nordmenn kommer til klubben. Vi holder til i Göteborg. Hvor mange er det som driver med modellskipsbygging i Göteborg? Vi är ungefär 40 medlemmar i den här klubben, men sen finns det ju många fler som håller på. Och så finns det ju olika sorters klubbar. Det finns ju en, jag tror de finns med på mässan, som bara bygger trämodeller för utställning. Medan de flesta av oss bygger, de är radiostyrda, så vi kör med dem också. Så normalt sett har vi haft bassänger här, så vi har kunnat köra med båtarna. Och även låtit ungdomar, vi har sådana här som vi kallar prova på båtar. Så ungdomar får köra i bassängen. Men tyvärr har vi ingen bassäng i år. Och någon bygger också större båtar, och Trebåtfestivalen i Risør till sommaren är allerede under planläggning. Årets festival ska bli mer inkluderande, säger festivalchefen Karianne Røysland. Ja, nu har du genomfört vinterkonferensen, och fortell vad du synes om den själv. Du, jeg er veldig fornøyd, men jeg er jo fornøyd når deltakerne er fornøyd og får gode tilbakemeldinger på at vi har hatt et bra program. Det har vært engasjerende. Det har vært mange fine foredrag. Folk har vært kjempeflinke til å forberede foredragene sine. Så føler jeg vi har hatt en viss bredde i foredragene, og da gir det innhold til flere. Og det er første gang dere har hatt denne konferansen? Ja, det er første gangen. Vi prøver det nå, og fått helt klart tilbakemelding på at dette må bli en tradisjon. Så første helg av februar hvert år. Og så skal dere snart i gang med et arrangement til ut på våren. Ja, nå skal vi ha et opplegg i mai-juni, hvor vi skal jobbe med tradisjonshåndverk, og det er midt på torvet i Risør, hvor vi trenger kursdeltagere, og der skal de lære å lofte hus, og de skal lære å klinkbygge båt. Og da er det lagt opp til en sånn kombo også med maritime Risør, sånn at man også skal på tur med Risør 2, og man skal besøke de forskjellige maritime attraksjonene også i Risør. Og så kommer liksom hovedattraksjonen på ja. Sommeren. Ja, den Risør Trebåtfestival blir jo i år 8.-10. august. Og nå har vi holdt på med så mye annet her i vinter, sånn at vi tar jo en ting av gangen, så jeg har jo ikke sluppet så mange nyheter der foreløpig. Men ja da, vi er i full gang med å jobbe med årets festival også, og får fine tilbakemeldinger også her på samlingen, sånn at vi skal se hva vi kan ta med oss videre også av det. Så det er bare å følge med. Og nå skal den trebåtfestivalen bli mer inkluderende.
Ja, det jo ting som, som har kommet opp her nå I forhold til det tema rundt rekruttering. For det klart, hvordan skal vi rekruttere både yngre mennesker, og hvordan skal vi få flere til å ta del I det vi driver med? Og da jo mange her som har kommet inn på dette her med å ha mer åpen båt, og være mer egentlig sånn på tilbudssida I forhold til å invitere ombord, prate om båten sin, formidle det vi driver med, og skape mer interesse, for at kanskje flere også kan både kjøpe trebåt, men kanskje også ta del I mer sånn kombinasjonsløsninger, at flere kan eie og flere kan bruke sammen. Og så har du funnet på å lage et fint skilt I den forbindelse. Ja, jeg har det. Jeg har laget et skilt hvor vi har den grønne siden her, hvor det står velkommen ombord, og takk for at du setter skoene på brygga. Så jeg håper jo at mange vil ta bruk det skiltet her til sommeren under festivalen. Og skulle det være at du ikke ombord selv, så har vi laget beklager. Vi litt opptatt, men velkommen tilbake senere. Og det vil jo være en god invitasjon til publikum med at det muligheter for å komme ombord, og at det ikke bare å gå og se på. Så vi håper at flest mulige båter nå vil spørre etter disse skiltene til sommeren. Lykke til med festivalen. Tusen takk. Velkommen til Risør, 8.-10. August. Årets båtliv kanskje for de fleste vedkommende fortsatt under presenningen. Men I Risør båtsesongen året rundt, sier gutta som vi traff ombord I båten I havna med en øl I sola. Ja, hvem det vi har her? Det Henning og Rune. Og nå vi I Risør, og dere har en fin stund ombord I sjarken her. Nå det vår I Risør. Det blir ikke bedre enn dette her. Så dere har begynt båtsesongen egentlig? Den varer hele året. Det ligger ute hele året. Og dere driver og fisker med sjarken også, eller? Ja, mest hummer om høsten for min del, og så litt makrellfiske om sommeren. Jeg tok jo, jeg har den båten foran der, så jeg tok jo opp tegnene på land og forrige helg, så det var litt sent ute. Men egentlig fra havet da, man har ligget ombord hele vinter. Ble det noen hummer I år da? Jeg fikk vel 35. Ja, det var heller dårlig for mitt vedkommende. Det var mye smått og mye stort, så det var ikke så veldig mye som kunne beholde. Og her det, her I Risør det vel også torskefiske, eller hvordan det? Sel. Den burde jo vært ute da en del da. Den for mye av. Alt for mye sel I farvannet rundt her. Skarmen tar jo sitt, så det klart det jo ja. Kanskje en naturlig syklus. Men hvordan det med dere gutta? Har dere liksom avtalt å møtes ned ved båten om dagen? Eller hvordan liksom har båtlivet her? Vi ser jo etter for hverandre og sånn, og jeg bor jo ikke her I byen, jeg ukependler, så jeg har jo bekjente her som ser etter på meg. Jeg jo stort sett bare her I helgene. Så da treffes vi jo her nede. Hva det som så koselig med båtlivet og treffes ombord, synes dere? Det sosiale. Det jo sosiale, det. Det bra. Og hvordan det med... Men den stormen som var, har den tatt hardt I Risør, eller? Nei, det gått trivelig greit her. Det kulda som har vært det største problemet på snemengene. Det har gått ned noen båter på grunn av snemengene. Det tre kompiser som har gått ned, da. På grunn av tyngden av døde. Det har vel ikke vært normalt om vinteren, eller? Nei, mange år siden det har vært så mye sne. Men isen I alt for godt her nå, ser jeg. Ja, det har vært litt på indre havn. Litt på indre havn, ja. Men ellers så har det vært ganske isfritt I hele vinteren. Det var fint, gutter. Takk skal dere ha for at dere stilte opp på båtmagasinet. Da takker vi for oss med noen fine bilder fra den deilige tiden som nå ligger foran oss. Og har du ikke abonnement på båtmagasinet allerede, så vil vi jo selvfølgelig anbefale deg å forte deg og tegne et abonnement. Da får du både mer båtglede og kanskje også et tryggere og bedre båtliv med de mange nyttige og inspirerende artiklene som vi kan by på. Ha en riktig god båtvår!
Båtmagasinet har samlet 1000 båttester i en søkbar database. Her kan du enkelt finne fram til tester av båter som interesserer deg. Testene er gruppert på bruksområde, størrelse, prisområde, båttype, merke, motortype og drivstoff. Her ser du for eksempel at vi hittil har testet 126 daycruisere. Vi har testet 471 båter i mellom 20 og 30 fot, og hele 566 båter med utenbordsmotor. Du kan også søke etter båter du vil lese om i søkefeltet. Skriver du Askeladden, får du 55 treff på tester vi har gjort. Når du klikker deg inn på en båt som du er interessert i, får du først opp en side med korte fakta og en oversikt over sammenlignbare båter, for du kan klikke deg inn og lese hele testen. Testguiden vår omfatter utelukkende redaksjonelle tester som journalistene i Båtmagasinet og Båtliv har utført for leserne. Abonnentene har fri tilgang til testguiden.